FUT Champions er den vanskeligste game-moden på FC25, og i dag skal jeg prøve å gå ubeseiret med et fullt hero-lag. Og den første spilleren får vi fra den hero-pakken her, men aller først skal jeg åpne Division 3 Rewards på Division Rivals. Kanskje jeg klarer å gjøre laget enda bedre. Gratulerer, her er belønningene din. Jo, takk for det. De her er vel tradable, hvis jeg ikke husker helt feil. Hvorfor er de sidelengs nå? Avdekk? Hva er det for noe tull? Hvorfor kan jeg avdekke spillere? Overdorf, ja. Dette var jo nytt, var det ikke, ja. Bekreft valg. Nei, jeg er så forvirrende. Jeg er det minste tradable, da. Så det er jo coins i hvert fall. Og det er en samme på andre nå, ja. Skal vi gå høyre til venstre? Starte med høyre. Ja, eller tun det her. Spesialkort. Enda spesialkort. Hvem av dere som er verdt mest, da? Kingsbury, sikkert. Riktig svar var Kingsbury, ja. Vi går for hun. Coins er coins, tenk nå, ja. Få bort her Team of the Week-pakken først som sist. Får vi walkout? Er det keeper? Vent. Har Debinja inform? Her er liksom inform Debinja. Spiller hun på Orlando? Jeg aner ikke. Martha, jeg har fått dårligere Team of the Week pack, altså. Jeg har det. Hun er ikke verdt en drit, men hun er noen 86 rate av inform. Det tar den. Og så har vi en tradable megapakke. Ingen walkout. Venstre ving fra Belgia i Saudi League. Ja, det her har jeg. Carrasco sikkert da. Ja da. Blir ikke noen millionær du har her, kjører jeg. Blir knapt tusjonær med det greiene. Og den siste tradable pakken. 75-15. Ingen walkout igjen. Engelsk fra Premier League. John Stones da. 85 rate. Ja, men vet du hva? Det tar jeg. Få en Kyle Walker i samme slenge nå. Neida. Det finnes dårligere kort enn Stones på spillet. Det gjør det. Resten bare discardet. Snakkes aldri. Og den siste pakken før Heroen. 75x35. Ingen spesialkort. Men vi har en walkout. En midtstopper. Spansk Liga F. Kan jo få Mapi Leon da. Allerede hun... Og det er dobbelt. Ja, ja, det var Irene Paredes. 88 rate i hvert fall, da. I tillegg til en 85, 84 og 22 duplikater. Ja, nå begynner vi å snakke her. Men over til challengen. Her har vi vårt første hero-kort. Sist jeg åpnet den her, så fikk jeg Roshiski. Jeg vil ikke ha en duplikat Roshiski. Vi sjekker. Det er en herlig figur. Ja, ja, det er Freddy Ljungberg, da. Det er jo en spiller, det jo. Og dermed er Freddy Ljungberg den første spilleren i laget. Kunne ha spurt om en bedre start, men det fikk vi ikke. Her er altså Ljungberg i laget. La oss se hvem han har rundt seg. I mål har jeg kjøpt Dudek. Kun fordi jeg ikke vil ha Campos med sånn A40-mål. På sidebakken har jeg Alex Scott. Og norske Jon Arne Riise. Han med powershot må jo være livsfarlig. På stopperen, Carvalho og Kohler. De har kanskje ikke så mye pace, men de funker. De gjør jobben, liksom. På defensiv midtbane, Farah Williams og Javier Mascherano. De får vel også gjort jobben, rekna med. Og så har vi han jeg fikk i siste hero-pakken, nemlig Tomas Rosicki. Pluss en Steve McManaman på høyre mitt. Det er kanskje ikke den beste heroen, men jeg har spart den besten til slutt. På spiss har jeg fått tak i Peter... Nei, jeg skal ikke bruke Peter Crouch i FUT-champs, hvem jeg lurer. Diego Forlan med Powershot Plus. Det skal smelle i mål i dag. Da er det bare å hente påmelding til sluttspillet og få svaret på spørsmålet. Klarer jeg å få 15 seire med Hero-laget? Da er jeg spent på å se det første laget jeg møter. Courtois, Di Marco, ja. Han har faktisk to heroes. La oss se om det er nok til å slå mine 11. Det skal ses at jeg har ikke spilt med det laget her før, da. Så om jeg taper, så kommer jeg nok til å skylde på det, ja. Det er sant. Kan ikke sende dere en passning engang. Altså, de er jo heroes. De er jo... De skal jo være herde og greie, liksom. Prøv å ikke slippe inn første 10 minutter, da. Det der er alt for nært. Vis dem, da. Next man, man. Scott, please. Jeg vet ikke hvorfor Scott var der, men det er 1-0 til meg, det. Kan godt til henne han ble nervøs når han så laget mitt. Tror jeg ble ganske forvirret hvis jeg møtte en fyr med et fullt hero-lag selv, ass. Jeg er litt bekymret for å ha Kohler og Carvalho på stopper, men det har funket greit så langt. Det skal ses at det bare har gått 20 minutter ennå, da. Skal jeg kjøre powershot med Riise? Jeg bryr meg ikke engang. Jeg skulle ha brydd meg. Dere var jo horribelt. Forlan. Jeg gjør det da, jeg kan jo ikke skjøte en gang. Spørs om Kohler klarer å håndtere... Det var ikke Kohler, det var Carvalho til og med. De ser jo helt like ut bak her, jo. De er jo basically samme spillerne, altså, ut fra hardt. Ja, Roshiski da, se på fyren jobbe. Dudek, du plukker opp den, du.
Ja da, det bekymrer meg litt at det bare 1-0 unna. Jeg skulle ha scoret i sted, det er fullt klar over. Men jeg skal da få flere muligheter, skal jeg se. Tror nok han skal få flere muligheter også. Det er jo like skummelt hver gang han nærmer seg målet mitt, liksom. Men altså, det her er jo bare førstkampen. Jeg skal jo spille 14-3 etterpå. Men jeg leder heldigvis 1-0 til pause. Det kan jo fort endre seg i andre gang, kan jeg ikke? Jeg må det minste prøve å få til en scoring til, ja. Det skal ikke være så vanskelig. Jeg har jo et fullt hero-lag her. Ja, det kommer han å score til han, ja. Yes, ja, men da er vi i gang her da. Jeg kan ikke ta opp først gamen, liksom. Altså, kom igjen, her må vi fokusere, gutta. Vis dem hvem som har heroes på laget, og hvem som har Riise. Ja, nesten. Det får la han, da. Din scorer, du. Diego Forlan, 2-1. Jeg sa jeg kom til å score i andre gangen. Eller, jeg sa ikke. Jeg håper vel mer på det, kanskje. Merket jeg litt fysen på å få til et powershot med godeste Riise også. Det må jo gå an å få til, er det ikke, ja. Sånn, kanskje. Jon Arne Riise, damer og herrer. Der snakker vi skikkelig venstreback. Alex Scott har vist 2-star skills. Hvorfor ingen som har fortelt meg det? Sjekke Riise, gi en ball igjen. Han litt treg, da. Altså, han kan kanskje skjøte, men vet ikke helt når det kommer til en fart, da. Det er litt usikker selv. Nei. Gi bort ballen der, da. Jeg ga bort ballen der, da. Er dere straffe, Ono? Hvordan er dere straffe? Dommer, har du peiling, eller? Han kjører topp høyre, han. Han kjører ned til venstre, han. Ok. Totalt andre retninger enn det jeg sa, men det er greit. Nei, ikke gidd. Anu lever. Farligere, ass. Jeg hadde jo liksom full kontroll. Hvorfor rakna jeg noe? Nei. Nå glepp alt, gutta. Har ikke mer igjen snart. Nå er jeg bortimot tomt her. Det er ikke noe jeg kan gjøre for å stoppe, eller? Ja, der skårer han selvfølgelig hjørne. Fattig corner. Men jeg har trua på laget, jeg. De er jo helta, jeg vet ikke. Det er litt fint å få et angrep innimellom meg også. Nå har det vært veldig mye motstandere. Ja, og der meste angrepet. Yes. Jeg har jo ingen i forsvar. Hva vil de jeg skal gjøre, da? Ja, 84. minuttet, ja. Nå må jeg gå fullt angreper. Det er nå eller aldri. Nå da, Forlan. Yes! Det handler bare om å skape litt spenning. Og nå er planen å bare score 2. Hadde den bare vært offside? Nei, onside heter det. Jeg kan ikke forskjell på onside og offside en gang. Hvordan går første kampen til ekstra omgang nå? Hvis serien blir å se hver kamp, så har jeg en lang weekend-league foran meg, ass. Ja, men drit i, jeg skjøtt med Forlan. Diego Forlan, ass. Eller det er vel med powershot, da. Men altså, powershot pluss, damer og herrer. Nei, Forlan, nå må du gi deg. Nå må du gi deg! Kanskje jeg ikke skal ta powershot hver eneste gang, eller hva tenker vi? Jeg kan fortsatt ikke offside, jeg må gi meg snart. Jeg har ikke så lyst til å gi bort den seieren her, eller? Selv om det nærmer seg jul, så er ikke jeg så gavmild. Jeg har jo ingen å spille til, da. Kan dere hjelpe meg, gutta? Og jenta, for så vidt. Ja, dere er i hvert fall offside. Nei, men hvordan tullopplegget er det nå? Alex Scott, har du rørt en fotball før, eller? Du har jo dribblet forbi noen hele ditt liv, sikkert. Skjønner ikke hvorfor du har hero-kort en gang. Hvis han skårer corner i det 120. minuttet. Ok, han gjorde ikke. Her er bare å holde på ball, gutta. Et minutt igjen, og så gir jeg bort ballen. Nei, vet du hva er det her? Nei! Ryktes vel det. Traffekunk, da. Jeg dunker den førsten til høyre. Han skjøt ned til venstre i stad. Vil han gjøre det samme igjen? Ja, det tror jeg. Så reddet jo når jeg... Åh, enda han opp til høyre. Han forventet ikke to ganger bra. Reddet den i hvert fall. Alvarez, du legger den opp til høyre. Ned til venstre, du også. Ok, chippen. Ja da. Han setter den all ned til venstre her. Jeg skjønner ikke hvor strategi gjør det. Så den funker da, men altså... Jeg vil redde den, liksom. Så jeg stiller meg her, da. Ja. Truten kan jo skjøte en annen plass enn jeg til venstre. Men det kan jeg. Opp til venstre. 1 av 15 seire allerede. Da har jeg bare 14 igjen. Jeg skal være ærlig, jeg så ikke laget av en flyer en gang. Han hadde sånn Forlan i hvert fall. Han kan ikke bare ta spissen min på en måte. Han har Brolin, Matuidi og Forlan. Hvorfor har fyren 3 heroes? Skulle ønske jeg å ha det Matuidi egentlig. Han tror jeg er ganske solid. Men en annen som er solid er... Ikke Lundberg i hvert fall. Ja, så kommer Rafa Leao igjennom da. Her har ikke jeg kapasitet til å gjøre noe med. Sånn hurtighetsmester i hvert fall. Ja vel, ok, så han får den han. Ja, men...
Og selvfølgelig er det Forlan som skårer også. For en dritskåring. Kanskje jeg skulle ha gått før Campos i stedet for Dudek, for dere der var jo, altså, hva er det han gjør, liksom? Du må være offside, eller? Dommer. Dommer, vær så snill. Finnes det var på en spille? Ja, skal han få enda i skåringen? Selvfølgelig skal han det. Nei, men det handler om å skape spenning, vet du. Det er akkurat det det gjør. Hvis det blir 4-0, så er det ikke så mye spenning lenger, men 3. Det er bare å finne fram popcorn og mandler og alt, egentlig. Jeg blir jo rett og slett utspilt her. Ja, blir 4-0, så det blir 4-0. Ja, jeg kjører bare en ultra-offensiv variant, og hvis det blir 5-0, da er takk og farvel for en prosjekt, altså. Og så kontringa. Dere har ikke sett det så dårlig kontering før, hva jeg holder på med. Hvis jeg får en scoring nå, så er det ikke løpet kjørt. Men da må den komme sånn ganske fort i hvert fall. Kan jeg få straffe, eller? Skal jeg gjøre som han fyren samme forrige runde og bare slønge ned til venstre? Tror du det er det som er taktikken fremover å bare legge ned i hjørnet, liksom? 4-1 til pause. Det kan jo snues. Hvis jeg bare får 3 straffer til, så er jeg sur. Og da må jeg jo score alle også, selvfølgelig. Det kan bli et problem. Jeg har liksom nok problemer fra før, da. Nå da, forlå han. Nå på avslåten, vet du. Der da. Ok, 4-2. Det er herved mulig, altså. Da må det skåres noen flere mål her. Og de må skåres som, ja, ikke sånn, alt for lenge. For nå begynner han fyren her å bli vettskremt for livet, ser jeg. Spiller bare bakover han jo. Litt tidlig begynner å spille bakover i det 60. minuttet, ja. Men hvis han vil det, da gjør han det, han. Vet du hva? Jeg slår på lagpress. Her må vi oppe, gutta. Og jenta. Jeg glemmer at jeg har jenta på laget også. Eller dama heter det, kanskje. Jeg bryr meg ikke engang. Rosiski. Til Forlan. 4-3, og sløng på et nytt lagpress. Helt ærlig, jeg trodde det gikk an å snu den kampen her. Men nå er vi her. Nå har Alex gått skrudd på øve, altså. Vi har savnet dypt på den høyebacken. Kan ikke jeg ha skåret på en corner en gang? Kan ikke jeg ha skåret på en corner en gang? Jeg greentimer headinga til meg. Gi meg den da, EA Sports. Der er 10 minutter igjen. Nå må han begynne å skru på øve igjen. For det har vært avkoblet i ganske lang tid nå. Alex gått på løpet igjen. Fører driblinga, som hun egentlig ikke kan. Rosiski. Ikke skjøt der da. Han ser ut der da. Nei, må vi jage ut da. Nå har vi 3 minutter. Lagpress for siste gang her nå. Det er, ok. Et siste angrep. Nei, det fikk ikke heller. Så det var dumt. Det er en ganske trist måte å spille på, men han vinner jo kampen da. Så med mindre han gir bort på han. Nå kan jeg gå 15-0 med Tivoli lag. Svaret er nei. Det ble 1-1. La oss bare spole frem til rewards, tror jeg. Så etter en horribel helg med Footchamps, endte jeg til å slutte opp med 10 seier. Det var kanskje ikke 15, men det var nesten. Jeg er usikker på om denne kom fra Footchamps, men jeg åpnet noe lel. Ingen bryr seg. Det var noen spiss i hvert fall. Zapata, ja. Kjempestartet. Men jeg tror resten skal være fra Footchamps. Få bort dere Team of the Week-pakkene. Vi har en walkout. Vi har en engelsk spiss fra Women's Super League fra Brighton. Ja, ingen vet hvem det er. Kirby, ja. Hun er i det minste tradable, så jeg tar coinsen lett. Og den siste Team of the Week-pakken, kan du få noe som helst da? Ingen walkout. Jeg har ikke lyst til å se hvem den gangen, jeg bare skipper. Ayose Perez, ja. Blir ikke søkkrikt å han heller, det er noe helt sikkert. 81 ganger 20, kan jeg få noe som helst av verdi her da? En DM fra Premier League, kan du få Guimaraes? Nei, vi får. Selvfølgelig får vi Casemiro. Og en inform i pakken. Ikke at noen bryr seg, men. Over til en 83 ganger 10 pakke. Dette må være walkout, eller? Vi har en walkout. En sentral midtbane fra, ja, det her må jo være Barella, må ikke, ja. Nicolo Barella for slangeklubben. Og Kimmich. Det er ikke ofte man får en dobbelt walkout på spiller, ass. Eller noen gjør kanskje det. Jeg gjør ikke. Pluss Måde, Madison og Henrik. Den er innenfor. Og her har vi en garantert walkout. Hva er sjansen for at her er 70-70-80? Drithøy, eller? Vi åpner. Walkout. Ingen er sjokkert. Sentral midtbane. Ja da, vi får en Martin Ødegaard. Hvordan ratinger han igjen? Er han 89, han? Det er bedre enn 87, det. Kjempemessig. Og til slutt, hero-pakken. Hvis jeg får en bra hero nå, ikke fikk brukt den i Footchamps. Det er litt trist, men jeg kan heldigvis bruke den videre, så det går fint, liksom. Basis-helt-pakke. Vi har en kvinnelig spiller, vet du. Vi har en keeper. Dette er Campos, ja. Han jeg ikke ville ha kjøpt det. Hvorfor jeg trodde han her var i kjæring? Ikke spør meg det. Vi snakkes allerede neste gang. Farvel. Jeg kan ikke se forskjell på Campos og kjæring engang.